Vi har jo nå det her ene HTML-dokumentet vårt. Som ser sånn ut, og som heter et HTML-dokument. Det har noen koblinger her, det har en tabell, det har lister. Det har feitskrift, understreket skrift, midtstillskrift, horisontal linje, overskrifter, vanlig skrift, og så står det litt om farge her. Men vi skal lage et til dokument. Da tar du fil, ny. Og det du så kanskje ikke alt her på videoen, men så ser du at det er to, det vi kaller for tabs her. En der det står starten HTML, og en der det står new. Og den der det står new, som kommer opp av seg selv, der skriver vi det som skal være i et HTML-dokument. Det er jo HTML, starten, og så head, title. Og så inn i title skal titelen til dokumentet stå. Dokument 2. Title. Ikke bland sammen med programmet på TV2. Avslutt head, start body. Og så for at det der skal bli likt med den andre, så går vi til starten der, og så tar vi og så stjeler vi bakgrunnsfargen fra den, sånn at jeg bytter fra new til starten der, og så tar jeg denne koden for bakgrunnsfargen, sånn at jeg får like den bakgrunnsfargen. Kopier det der, det som er her, og lim det inn her. Og så avslutter vi bodyen der. Og så avslutter vi HTML-en der. Lagre det her. Vi kan trykke på disketten, eller Ctrl-S. Så vil den prøve å lagre et nytt dokument da. Og det vi må huske på her, det er jo at vi lager et navn, og så skriver punktum HTML bak det. Vi skriver da dokument 2, punktum HTML. Så, da ser du at de kodene kom opp, og vi kan vise det dokumentet i Chrome, eller en annen adresse hvis du bruker det. For eksempel Internet Explorer, eller Safari eller Edge, som er på Windows 10. Så vi går tilbake her, sånn at det er jo et tomt dokument. Det eneste vi har i det dokumentet der, det er jo titel til dokumentet. Vi ser det ikke så godt som i stemmen, sånn at hvis vi går oppe på denne tabben her, ser du at det står dokument 2. Så det har kun en titel så langt. Og vi lager da en overskrift H2. Pass på at du går under der hvor det står body. Og så koblinger mellom dokumenter. Så avslutt H2. Vi kan koble sammen. Du kan ha en pep foran der. Dokumenter. Som er lagret på omtrent samme plass. Okay. Og så P igjen. Her er en kobling til det første dokumentet vi lagde. Lagret det der, og så vis det utfør i Chrome. Her er det kobling til det første dokumentet vi lagde. Nei, det er ikke noe kobling her.
Så hvordan legger vi inn en kobling til det første dokumentet vi lagde? Jo, vi bruker samme metoden som når du lager koblinger til andre nettsider. Så det skal stå ahref her også, for å koble til det første dokumentet. Ahref er lik. Så det er gåseøyene igjen. Avslutt koden, og så kan vi avslutte A-en borti der, adressen. Og her inne skal du skrive adressen til det andre dokumentet. Og det er så enkelt at du bare skriver navnet til dokumentet. Når den ligger akkurat samme mappa, så trenger du kun navnet til dokumentet, altså det som står her, starten.html. Hvis den nå skriver inn her, starten.html, så har jeg laget en kobling til dokumentet som heter starten.html, som ligger i samme mappa som det her dokumentet. Så i den mappa HTML-kurs web, eller bare web hvis du kun har web på skrivebordet der, så skal det nå ligge to dokumenter, sånn og sånn. Og det ene dokumentet heter starten.html, og det andre heter dokument2.html. Så hvis jeg går tilbake hit og viser det her i en nettleser, så ser du at her er en kobling til dokumentet vi lagde. Så hvis jeg trykker på den, så får jeg opp det første dokumentet i nettleseren her. Så kan jeg trykke tilbake, og så går jeg hit. Ser du at størrelsen på skriften er litt forskjellig, men det kommer av at Chrome driver og bruker en sånn standard størrelse på nye dokumenter. Så nå får du samme størrelse på skriften her. Jeg kan også bruke fremknappen. Så hvis du bare skal lage en kobling til dokument som ligger i akkurat samme mappa, så trenger du bare navnet til dokumentet inn i HRF-en der. Så hvis jeg nå bytter til starten.html, og så støkker oppe i dokumentet under den der rødt, grønt, blått, så kan jeg legge inn en kobling her. Gå til dokument 2. Og vi kan legge inn en P der. Og en P på slutten. Avslutta P. Og så kan vi legge inn i der. Ahref er lik. Så var det sånn. Og så avslutte A sånn. Og inni der så skriver du dokument 2.html. Sånn der. Så lagrer vi det her. Og så kan vi vise den i Chrome. Gå til dokument 2. Står nå helt på toppen av dokumentet. Så hvis jeg trykker på den, så kommer vi til dokument 2. Sånn kan man lage koblinger til dokumenter i samme mappe. Det eneste man trenger da er navnet til dokumentet, som koblingen er til.